Jeg lever jo for fotballen. Det er jo det kjekkeste jeg vet om. Når jeg går hjem og ser på fotball, jeg kommer her og spiller fotball. Og selvfølgelig brenner jeg jo for det. En kamp, fire mål, 16 minutter, 17 år, uendelige muligheter. 17-åring mot en ligaleder! På en varm sommerkveld i Bergen sjokkerte Erling Braut Haaland hele fotball-Norge mot serielederen. Nei, det var kjekt det. Jeg koste meg jo. Han var imponerende rolig når han satt ballen i mål. Han hadde lette bein og lange stegene, 7-milsstegene. Det er han Ivo Caprino-figuren som skal på andre enden av verden for å hente vatten, ikke sant? Den dagen hadde han, kroppen var koordinert. Lenge hadde det gått gjetord om supertalentet, og da det endelig løsnet, var det til gangs. Holdt inne de målene, og så at det var fire var jo enda bedre. Men han har vært utålmodig, for det siste halvåret har vært alt annet enn en evig opptur for Jærbuen. En kraftig lungebetennelse i vinter satte han ut av spill og inn på sykehus. Det var tungt det. Jeg var ikke gammel nok til å være her i Molde, så jeg måtte til Ålesund for å være på barneavdelingen. Så det var en tung reise der i ambulansen, men det gikk. Altså, jeg lærer det også. For nå er sykdommen glemt, og søndagen et drypp på hva storklubben tror er i vente. Manchester United altså. Ja, men er ikke det fantastisk da? Det er mange klubber som var her og så på. Det var ikke bare United som var storklubb, og det er mange klubber som er interessert i Erling, og det vet den. Nei, jeg tenker ikke mye. Jeg stenger ut det mest mulig. Fokuserer på kosene mine. Du blir ikke påvirket av det? Nei. Det i seg selv er imponerende. Det samme er ambisjonene. Nei, jeg vil jo nå så langt som mulig. Jeg vil jo bli en av de beste spissene i verden. Så jeg skal jo ikke lyge om det. Men jeg vet det blir en lang vei å gå ennå. Nytter ikke å slappe av ennå. Yeah!